Fire i køen. Yes! Og heter Knut, og jeg er kaptein. Hvilke ambisjoner har du i kveld? Jeg burde komme videre, da. Men, det er det som har sett meg. Ja, det har vært veldig moro. Og du går for en finaleplass og heder ære. Helt ja, topps. Det er jo det. Det er det som står i hovedfokus. Det er det, ja. Mm, mm. Ok. Nå har vi sett litt forskjellige varianter her inne. Hva er du satser på? En opptempo eller en rolig? Det er heller rolig. Ballade? Ja, ballade. Ok. Ja. Ja, lykke til. Takk for det, takk for det. Stelle deg ved terpen der. Ja. Kom og sett deg. Hva heter du? Knut Wall heter jeg. Hei, Knut. Hei. Hei. Synger du mye? Ikke så mye nå. Altså. Nei. Synger mye før, ja. I kor eller i band eller? Kor. I kor, ja. Ja. Hvor gammel er du? 25. 25. Hvor kommer du fra? Kommer fra Bergen. Og fra Bergen, ja. Ja, jeg ser du antrukket deg for anledningen i dag. Er det... Ja. Det er noe hiphop du skal synge for oss? Nei, det er ikke hiphop. Det er en rolig ballad. Hva er det du skal synge for oss, Sigurd? Jan Eggum er natt forbi. Natt forbi, ja. Sett i gang når du er klar. Yes, en gang jeg jukser opp, for jeg husker så utrolig dårlig fast. Så det får gå i løven. Min krok er kald med grå gardiner som stenger solen. Min seng er smal og gulvet griner. Jeg prater med min pute. En natt forbi. Et ensomt monarki sang fra sjelen. Slipp meg ned. Jeg trenger en å våkne med. Det var et vers som jeg hadde. Ja, takk skal du ha. Arin? Har du øvd mye på det der i forkant? Nei. Det hører vi helt klart. Ja. En av de mest elementære tingene du lærer i kor, det er å varme opp stemmen din. Ja. Har du gjort det? Nei, har jeg ikke det. Ikke? Nei, jeg føler at... Min stemme blir ikke mye bedre når den er varmt opp, enn når jeg bare kjører opp over det. Jeg tror du skal prøve. Ja, kanskje jeg tror du skal prøve. Bruker du stemmen din mye til vanlig, eller? Med tanke på sang, eller med tanke på snakke? Nei, det hele tatt. Nei. Nei, jeg har en idé om at du kanskje skal bruke stemmen din litt mer. Ja. I ditt daglige virke og sånt. Daglig virke, ja. Jeg må si at du imponerte meg. Mangler litt innlevelse i sangen, og... Showet ditt synes jeg er ganske monotont og kjedelig. Ja. Men stemmebryden din, jeg synes det er bra. Jeg imponerer meg med stemmebruken. Ja. Så jeg stemmer deg videre i hvert fall. Ja. Hvorfor valgte en sånn kjedelig låt i forhold til Idol? Det er liksom for at det viser litt mer at du kan synge. De showet det kan komme litt mer etter hvert. Man bruker stemmen litt på, du kan liksom hyle og skrike, men vise at du kan treffe tonen herfra, så kan du heller komme med det sammen med andre etter det. Ja, du traff jo tonen over til. Men det var liksom... Litt dødt? Litt dødt, det er liksom, hallo, Idol. Ja, men du må ha ballade da. Det er viktig. Ja. Da synes jeg du skal klære deg litt som mer ballade til neste gang. Du får jo på en måte en forventning om at det skal skje. Ja, det skal skje litt. Jeg kan ta på skjorten neste gang. Det er greit. Just, hvis dere sammen med meg. Skal vi ta en runde? Eller? Ja, jeg vil jo også si at det er viktig, for meg er det viktigere stemmen enn en klesplagge og nødvendigvis sangen. Så jeg synes du har et potensial i stemmen, men... Med litt mer øving og innlevelse og guts, så kan det bli bra. Med videre eller ikke? Videre. Videre. Varm opp neste gang. Og videre. Vi kan jo alltid kle dem opp, altså. Vi har jo... Ja, men vi leiter tross alt mer enn til bare en stemme. Det skal være en stjerne vi leiter etter. Det er den totale pakka med innlevelse, med dans, med rytme. Vise at du virkelig kommer hit og ønsker å prestere.
jeg har noe tro på potensialet ditt, så jeg også stemmer deg videre. Men du har en vei å gå, altså. Ja, det er godt å ha en skala. Da kan du bli videre, da. Ja, ja. Ja, det er det. Takk. Kan jeg gå? Da kan du gå videre. Takk. Kan jeg juble litt, vet du? Nå er det spruta, altså. Hvor glad ble du nå? Ja, jeg er utrolig glad. Jeg håper til du slipper å gå videre, men la gå. Du er godt fornøyd. Ja da. Ja. Det er utrolig kjekt. Ja. Lykke til videre. Takk.